Bønnesvar, i navnet Jesus, be til himmelens far. Når du ber i ånden, får du bønnesvar. Selv om livet sjelden blir sånn som du tror, så kan du be Gud om hjelp som høyt i himmelen bor. Gikk jeg ordentlig i landslivets mørke vei, men da ba jeg til min Gud, og Jesus frelste meg. Når du ber i ånden,